Ja, men det er det jeg spør om. Ta det litt rolig, litt rolig. Ja, men nå har vi... Unnskyld, det er Elman. NRK. NRK Oslos storstue. Dette er Markus Neby. Hallo, dette er Else Kåss Furuseth. Yes. Og her skal vi være. Det er barneteve. Nei, det er ikke barneteve, men de leder det nye talkshowet Kåss til kvelds. Vet du, nå er vi i gang! Du sa jo at vi var bestevenner, sånn som Tulls og Helsehjemaktig, eller Jan Thomas og Eine. Sånn. Vi har en god relasjon. Men vi er gode. Vi er som en... Er det lov å si storesøster og lillebror? Det er, hvis du foretrekker det framfor tante og nevø, så... Nei, at det hadde vært sånn vild tension mellom Else og meg, hvis ikke var etablert at jeg allerede var opptatt. For Markus er sammen med fotballproffen Andrine Hegerberg, som spiller for Roma. Og da er det ikke like lett å se hverandre hver dag. Du har jo apper da, som for eksempel FaceTime og WhatsApp, som man kan kommunisere med. Og så, ja, så det er egentlig... Det... Men er det ikke regel også på at man bør ses liksom, med ganske jevne mellomrom? Ja, det er jo hyggelig. Ja, vi har ikke vært så veldig lenge fra hverandre enda, så det går greit. Men nå er det jo full koronafest i Italia, da, så nå er det jo litt færre flyvinger nedover og ut derfra, så vi får se hvordan det blir fremover. Jeg elsker alltid Markus Neby. Det eneste jeg ikke liker med han er jo det, du vet. Og det er at du ikke har lappen. Men det vi skal gjøre nå, det er at vi skal øvelseskjøre. Lykke til! Er du trygg nok sjåfør? Nei, jeg er ikke noe sjåfør, men jeg har lappen. Hvor ofte kjører du? Nei, julaften kjører jeg. Rest in peace. Holde jula? Ja, det er det jeg spør om! Ok, vi er i gang. Holde jula. Ta det litt rolig. Men jeg lurer på, fikk du noen spørsmål om kjærlighet, men du sparte. Det var ikke så bra. Du skal ikke ta kjæreste på bilen. Men jeg tenker sånn nå. Du er ikke brenner. Før du bremser, må du se. Nå bremset du, og så så du. Ja, ok. Du kjører som meg. Ja, men det er fordi du spør meg om kjærlighet, mens jeg er i første gir. Men jeg føler et ansvar på vegne av Dorte Skappel. Vil du leve, eller vil du at Dorte Skappel skal være fornøyd? Hva var det du falt for med kjæresten din? Når hadde du... Du hadde jo kjærestenperiode du også. Ikke... Hvor lenge siden var det du... Ikke mot meg. Hva er galt? Hva er galt med eksen? Nei, la det ligge. Har dere kontakt fortsatt? Ikke la det ligge. La det ligge. Jeg kjører. Hei. Sorry, kompis. Jeg batter. Oi, ikke kjøre. Å, herregud, du har klart. Oppoverbakker. Du starter andre gir, ja. Ja, du starter rødt. Dette var bra. Merker du at det er hyggeligst når det ikke er andre biler? Oppe ryggen på Oslo Taxi. Sånn. Der gikk den ut, ass! Nå gjør du på nytt, for pust med magen. Ok, du tjokka motoren i lyskrysset. Hva gjør jeg da? Nå er det litt lyst. Unnskyld! Det er Elman! Kjør rolig! Ok, det var litt stressende. Ha det bra, Dorte! Ha det bra, Dorte! Jeg synes det gikk greit, det.